Han har trollbundet oss med sanger som The River, Dancing in the Dark og Born in the USA. I dag han i Norge, men i 1981 hadde Bruce Springsteen litt andre forventninger til det norske publikum enn i kveld. Da vi klar for en av vårens absolutt største konsertbegivenheter her i Norge, Bruce Springsteen. We go down to Someone had told us the audience was going to be very kind of sedate, right? So we came out and we played, and I believe about half the show, there were seats. People sat in their seats, right? And then at some point in the middle of the half of the show, and I don't remember what song we played, but people started to rush the stage, and then the whole place went crazy. And since then, you know, We've just always had great shows up here. Velkommen hit, Geir Zahl, kjent fra Kaisers Orchestra. Takk. Og til deg, Ragna Nordenberg. Du da skaperen av denne dokumentaren som vi så bilder fra her. Og hva det med nordmenn og Bruce Springsteen? Du, helt siden han da var på besøk, som han snakker om selv, så har Norge og norsk musikk, eller norsk musikkpublikum, de har elsket Bruce Springsteen. Det det landet i verden han selger mest i per innbygger, og tekstene hans om amerikansk middelklasse og arbeiderklasse og biler og damer, det går rett hjem i Norge. I løpet av hele dagen og i kveld så har folk ligget utenfor konsertområdet. Vi ser her bilder nå. Hvor stort det at han i Norge i dag? Du, det veldig, veldig stort. Og som man ser på bildene her også, det som veldig spesielt, det jo det at det nye generasjoner som kaster seg over en 60 år gammel artist. Så det jo veldig spesielt, men det ikke bare foreldregenerasjonen til rocken og poppen i Norge som liker The Boss, det alle. Og derfor blir det ekstra stort, og derfor spiller han to dager på Val og Hovin, og ikke bare en. Geir, du fikk albumet Born in the USA da du var 11 år. Mm-hmm. Hvor mye betydde det for deg? Altså, far hadde vært ute på reise og kom hjem og hadde gave til sønnene. Og broren min fikk Tina Turner, og jeg fikk Bruce Springsteen, så jeg trakk det lengste strå der. Jeg tror at altså, for min del så ble det jo en introduksjon for rockemusikk og bandkonsept og alt det der greiene der. Og jeg vet ikke om det akkurat betydde så mye for meg for en 11-åring sånn sett, men du merker jo hva du kanskje du har anlegg for å like, da. Og rock'n'rollen traff meg, da. Men ja, jeg hadde litt sånn opphold etterpå, senere på 90-tallet hadde jeg litt opphold med han. Da syntes jeg det ble litt sånn gamlis-gei, og da trengte vi å definere oss selv. Men så jeg sånn kom tilbake igjen til The Boss, da. Og som voksen så betyr han jo enda mer enn bare det instinktive rock-uttrykket som er det første møtet du har med han, da. Men hvordan har du latt deg inspirere gjennom Kaisers og som soloartist? Med låtene hans? Altså, musikalsk sett, det bare noe med, du ser på det klippet her, altså, du ser bare den der lidenskapen, tror jeg først og fremst, og den der, altså, tilstedeværelsen hans, som du bare tror på. Han har, det han synger, det sånn slitt, og det egentlig ikke lov å si, men den ektheten hans, den helt ekstremt, den bare, han, du føler at han har opplevd og levd igjennom og sett, eller i hvert fall sett alle de tingene han synger på sin ferd gjennom liv. Så ja, han blir liksom en kompis, rett og slett. Det ekte som gjør han så unik? Ja, det litt interessant, fordi hva ekte i popkultur? Men ta en annen stor artist som Madonna. Vi vet ikke så veldig mye om, eller folk flest vet ikke så mye om hvor hun født. Hun synger ikke så mye om tingene rundt seg på den måten. Så det klart at hans image å være en lokal helt, da. Og den dokumentaren jeg lagde handler jo blant annet om å sjekke det. Stemmer det? Og det klart han startet en bitteliten arbeiderklasseby i New Jersey. Og huset står der ennå, men det var jo et enormt
svært hus han bor i nå, i den rikeste delen av New Jersey. Men han bor fortsatt i New Jersey og synger fortsatt om de vakre pikene fra New Jersey. Så han har en ekthet på den måten at han aldri forlater verdiene sine. Og han spiller i E Street Band med kompisen han spilte med, også i New Jersey, da han var 16-17 år. Så du kan si at han en fyr som både har brukt det, men også det. Ja, dette var en av de litt nyere låtene. Klarer han å fornye seg? Han klarer å være Bruce Springsteen. Han klarer også å være... jeg veldig fan av den siste platen. Jeg synes det skikkelig sånn der... Jeg fikk skikkelig sånn... Ble skikkelig glad inni meg når jeg hørte den. Og synes han på liksom... Han gjør det som han god på igjen. Og det har han hatt litt sånn... Han har drevet og eksperimentert litt med litt sånn andre ting og hatt... ikke så mye hell kanskje med absolutt alt han har gitt ut, men... Den platen her sinnssykt bra, og den bare hogger han på en måte i stein, hans uttrykk. Og det, han gjør det han god på, og det tror jeg det grunnen til at folk i alle generasjoner nå er opptatt av han igjen. Hva er det som gjør at han også appellerer til de unge i dag? Det, som sagt, altså, han er en troverdig... Han er bare en enormt bra fyr, rett og slett. Og det ikke så mange sånn... Altså, han har vist at det går an å bli superstjernespiller, være liksom en av verdens mest kjente musikere, uten å bli helt koko i hovedet, og uten å bli kompis med kjimpanser og frityrsteg alt. Liksom, det, han har holdt... Han er en person du kan tro på, liksom, og bli kompis med mellom i musikken hans. Ja. Og så har han jo et liveshow som jo få klarer å overgå, gå han og E Street Band. Det er jo gutter som jeg sa, har spilt sammen siden de var guttunger. Og det er jo noe som er veldig spesielt med de som har sett han i dag og skal se han i morgen, at det er umulig å gå fra en Bruce Springsteen-konsert uten å ha blitt tatt med i Bruce Springsteen sitt univers. Da. Og, for du slipper ikke unna, for han lar ingen slippe unna. For han gir da, det høres jo klisjéfylt ut, men han gir jo virkelig alt. Ja. Og man blir forelsket, altså. Hva er det han har gjort for norske musikere? Det tror jeg er mye. Altså, norsk musikk er jo ganske sånn, i hvert fall populær. Det som populærmusikken er jo ganske ung da, og det er kanskje ikke så mye som skjer. Men for eksempel, altså, du har jo, i Skandinavien så har du vel først og fremst Åge Aleksandersen, tror jeg er ganske glad i Bruce Springsteen. Han er vel nærmest du kom en sånn den generasjonens musiker, og Ulf Lundell i Sverige for eksempel. Der er han mer sånn synlig, sånn tydelig inspirasjon, tror jeg. Og så har han inspirert min generasjon veldig mye, og en del band som... jeg vet at Sivert Høyheim er veldig glad i Bruce Springsteen, og mange... jeg tror det er veldig mange, altså, og store band internasjonalt, som spesielt The Killers og Arcade Fire har jo gått ut og snakket veldig varmt om han som inspirasjonskilde, da. Så, og det er ikke nødvendigvis bare musikken, men det er noe med altså, uttrykket hans, og i lidenskapen hans, og tilstedeværelsen, og ja, bare rett og slett auraen hans. I morgen, helt til slutt, i morgen skal dere på konsert. Hvilken låt er det du gleder deg mest til? Jeg håper jeg får høre Thunder Road. Han er spår litt frem og tilbake med den, så jeg håper jeg får høre den. Og du? Ja, den er hyggelig, men Born to Run, så blir jeg glad. Dere får kose dere i morgen. Takk for at dere kom hit i kveld. Og for dere som ikke fikk sett dokumentaren, så går den i morgen på NRK 1, 10:55.